Ute på åpent hav er jeg kjent som Sabeltanns skygge. Det her han er han Pau. Han er alt mulig mann og liker seg bak kamera. Sondre er eventyrer og liker seg foran kamera. Sammen skal de i løpet av denne serien vise oss hvordan det er å være på tur med Sild Norge langs Helgelandskysten på vei til Trænafestivalen. Push me out to sea, baby. It's the best thing for us both. I'll be happy out there, baby. Fish below and stars above. Er på vei til Vega da? Ja, vi det. Nei, jeg er helt sykert. Du bare ligger her og kruser inn i vann. Skip ahoy! Landkrabben! Du faen så heftig det. Nå ligger båten helt der. Nå ligger vi og kamper. Det er helt sykt. Og se på den vinkelen der. Etter en lang dag til sjøs er det land i sikte. Vega er vår neste stopp. Øya ligger midt i verdensarvsområdet på Helgeland, blant 100 små øyer. Her har guttene fått landlov, og målet er at de skal utforske perler både høyt og lavt. Velkommen til Vega. Kom, skal vi bruke alle feriepengene på souvenir? Skal vi det? Verdensarv er viktig. Det er imponerende å lære mer om hvordan øyfolk har overlevd ut gjennom generasjoner. Det er derfor naturlig å legge første stopp innom verdensarvsenteret. Dette her var jo en gullgruve for de som jobber her. Aldri vært bodd flere på Våga på 1900-tallet. Ja. Andre verdenskrig etter det, så skal storbyindustrien inn. Og det var ikke lønnsomt for statskassen å holde på her ute. Derfor så driver de med tvangsflytting for å få folk inn til byene, så staten kan tjene mer. Det var i hvert fall mitt inntrykk da. Det er litt sånn, så jeg tenker, det er jo helt forferdelig, for det er nå i senere tid, så vil vi jo egentlig ta vare på arven vår. Neste stopp, det var via Ferrata opp til toppen på Ramfloget. Ja, det ordner seg alltid for snille gutter. Ja, det gjør det. Det ordner seg alltid for snille gutter. Glemmer vann på tur. Hæ? Og så går guiden, kjører oss innom hjemmet hans og fikser vann for oss. Herlighet! Det er lok. Vi driver loker, vi. Og folk bare fikser alt for oss. Ja, det er blitt sånn nå. Ja, det er ikke sånn vi er egentlig da. Nei. Snipp, snapp, snute, så var det her klatre-eventyret ute. Og det er bare å stramme skoene og stå i det.